Nei, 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 nei. Det må ikke tro på alt det høyre. Økonomisk historie ikke kjedelig. Det ikke uten sjel. Det ikke en hel masse tørre teorier og livløse grafer. Tvert om! Jeg skal holde frem med klippemiksjø. Og aldri mer bestille mat ute uten å sjekke prisen. Kan noen fortelle meg? Hvordan får jeg en motbydelig stemme som holder frem å måle været i tal og kroner og prosent til å holde kjeft? Bare en enkel jobb. Det var planen. Men ingen gikk slik jeg hadde tenkt.